Midt i Oslo ligger et av Norges største og viktigste finansforetak, Kommunalbanken. Du har kanskje ikke hørt så mye om den, men det faktisk veldig bra at akkurat den banken finnes. For Kommunalbanken spiller rett og slett en avgjørende rolle for vekst og utvikling i hele landet vårt. Hvordan da egentlig? Jo, det Kommunalbanken gjør å hente inn billige penger rundt om i verden og gi disse pengene videre som lån til kommuner og fylkeskommuner i Norge. Siden norske kommuner kjent for å være gode og solide betalere, har disse lånene veldig fordelaktige betingelser. Ved at kommunene får billige lån, får de også mer penger å bruke på forskjellige viktige oppgaver i lokalsamfunnet. Eksempler på oppgaver som finansieres med lån fra Kommunalbanken å bygge skoler, sykehjem, barnehager, idrettsanlegg og mye annet som trengs for å gi innbyggerne et godt velferdstilbud. Kommunalbanken eid av staten og har vært en solid og trygg bank helt siden den ble etablert i 1927. De ansatte i Kommunalbanken spesialister med høy kompetanse innen økonomi, finans og risikostyring. Til tross for at banken forvalter hele 400 milliarder kroner, det under 100 personer som jobber der. Det betyr at banken drives på en veldig effektiv måte. For hver hundrelapp Kommunalbanken forvalter, brukes kun 3 øre til administrasjon. Målet for Kommunalbanken å være en sentral medspiller for norske lokalsamfunn også i fremtiden. De vil bidra til at kommunene kan skape enda mer velferd for hver krone. Lyst til å vite mer? Gå inn på kommunalbanken.no.